Gjennom historien har det alltid vært noen som anstrenger seg litt ekstra for å gjøre livet litt mer fargerikt. Profesjonelle malere er blant disse. Kunnskapen har vandret fra læremestre til lærling i en ubrutt kjede. Å være maler er å forvalte gode tradisjoner, samtidig som man slipper forandringens kraft løs og skape noe nytt. Helt siden starten i 1903 har Nordsjø jobbet med å forbedre hverdagen for deg. For at du, hver dag, i løpet av et helt yrkesliv, skal kunne levere et perfekt resultat på alle områder. I dag tilbyr Nordsjø Professional maling og sparkel som lever opp til dine forventede høye krav, og som er bedre for deg og miljøet. Vi oppmuntrer til et effektivt håndverk som både sparer deg for tid og tar vare på kroppen din, slik at den skal holde seg frisk og sterk. Og våre digitale verktøy gir deg rask tilgang til det du trenger og effektiviserer arbeidsdagen din. Gjennom å aldri stå stille fører vi tradisjonen videre, år etter år, gjennom generasjoner. Sammen gjør vi jobben en nyanse bedre.